Og så går gass igjen. Så jævlig bra. Hvordan var dette her da? Er det som kjenner litt elitesida? Oi, helvete. Han har flott så jævlig da. Sant at du ikke har kjørt, vi har jo tvær på flytt. Har vi utkjent med å trene? Ja, det er nok altså i godt. Er det dager bak meg? Ja, det er det også. Det er det, ja. Tony, du lukter godt i dag, men det kommer ikke på film. Ja, du sa det var deg. Sa det var deg. Bjørn har alltid hatt et godt øye til meg. Vi trenger raske biler for rekkefølgen vår. Vi skal ha fram finalen i... Herlig gutter, da. Vi skal se hvor lenge denne mikrofonen man holder helt opp til. Jeg får bare filme hele veien. Og skal høre om vi får et par ord med Mr. Polly Penis. Polly, du gjorde det alle ville da. Du sendte gjæringen hjem, og så føltes det. Ja, det var godt, men det er litt rart å bremse for å vinne. Ja, det er helt klart. Du så at du hadde hele haugen med deg når du var ute der. Der har vi følt noen. Ja, det tenker jeg. Jeg hørte ikke noe. Nei, du var 3 stykker, men du satt opp i 3. Nå skal du ut mot en sida som er veldig skummel. Har du kjøpt mot han før? Ja, jeg kjørte mot han her før i dag, før vi har fått justert opp trykket. Og da hang det etter. Sånn er det, vet du. Før vi stelte opp trykket, hva er det? Starten kjappest som sitter med denne. Det er nå det gjelder. Og hvis du får en rødlamp nå, da har du... Begge to, da. Men det er sånn at du sier noe. Du skal egentlig håpe på litt rødlampe før hvis det blir her, altså. Ja, får vi se hvor fort det går å kjøre. Vi ønsker i hvert fall lykke til. Jeg skal høre litt med hans motstander her, som er Arve Rån fra Askøy i en skummel side. Vi skal høre et par ord på han. Han var helt bedre og bedre utover, men jeg vet at du var mer inntil, for jeg ser noen bremselys. Hva gir du ikke full gassa? Du tør ikke, som det heter, litt langt herfra. Nå skal du få full gass på. Men du vet jo bare rask nok til å ta denne her, hvis du er litt våken. Ja, det var sykt. Nå skal jeg se her. Forsiktig nå. Så jo det og jeg må Ford Motorsport, så er det Yankee-litt her å se. Du tror dette her går bra? Det er ikke noe problem? Nei, det var fint, ja. Sånn innstilling skal vi ha. Vi skal se litt to lykke til, og... Mitt best man win. Han er jo helt jævlig med meg. Skulle jo egentlig hatt helt roende for å starte det. Helt fri og rolig. Begge er i hvert fall optimister. Og det som kjører altså under 7.49 er diska. Hvis det er en av dem som tjuvstarter og ser den der røde lampa, så har du tapt uansett, så da kan du bare få et lite myggstikk i ræva. Så egentlig så burde vi håpe på at Britten tjuvstarter. Kanskje vi får se en ordentlig kjapp tid her i dag. Er det noen som heier på de underdog Sierra? Wow! Er det noen som heier på Blyttere? Wow! Ok, det var 3 som heier på hver. Vi har i hvert fall sett Gjærgutta hjem. Først klar er Mr. Rock in his Sierra. Han er klar med sin 4-hjulstrekk Sierra. Han vet han har litt bedre grep enn Britt i starten. Jeg tror vi ser en Sierra som leder med nesten en billengde når de passerer stussen deres passerer startet. Og så skal vi se hvor langt de klarer å sykle inn denne Sierra. Men den som bremser nå, den kaster vi noen colabokser på etterpå. Og vi har Norges, Europas, kanskje egentlig verdens raskeste Transalp, for denne bilen går jo nesten 400 kilometer. Da hadde jeg gått av for lengst. Tenk deg passer i laser da, 398 kilometer. Tror han var kastet, var det gærent, men. Dette så sitter inn på livstid. Vi har i hvert fall finalen i
som våken i starten. Og vi har Sierra som kryper inn med lav spoiler. Følger jo. Nei. Nei. Og Torvin klar. Sierra klar, og vi har knallstart på Sierra. Oi. Yes! Fy faen! Han har breaka ut. 170 km i mål av det Bårøy, da han tok godt innpå siden. Men han